Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på temaet tidlig rikssamling i Norge. Og spesielt da hvordan kongemakta og kristninga av Norge foregår. Dette er i kompetansemålet beskrive religionenes betydning for samfunn og maktforhold fra middelalderen og til og med vår tid, og vurdere dens rolle i menneskers selvoppfatning og syn på andre. Nå skal vi se på hvordan kongedømmet i Norge blir til i tidlig middelalder. Det bildet dere ser bak der er jo da Erik Wenskiolds tegning av slaget ved Hafrsfjord. Og vi skal da se på hvordan dette kongedømmet hans blir til. I høyre bilde så ser dere da Christian Krogs tegning av Gyda. Og det er da Harald Hårfagre som er på aktøren her, som gjerne vil ha Gyda og ekte henne. Men hun skal da ha svart ifølge Snorre at hun ikke ville gifte seg med han. Og da svarte Harald at han lovet at han verken skulle kjemme eller klippe håret før Norge ble samlet og Gyda var hans. Og så kan vi se litt på da vikingtidens betydning for samlingen av Norge. Og det er klart, dette er nok impulser utenifra. Altså det er på en del av en sånn germansk tradisjon. I Norge så handla det mye om at de ulike småkongene de skaffet seg mer makt gjennom vikingferdene, og enkelte av de ble veldig sentrale. Fordi også denne Nordvegen, eller den norske skipsleia, da, spilte etter hvert en betydelig rolle i handelen med Europa. Og de som kontrollerte den, ville da på en måte bli rik og skaffe seg innflytelse. Nå skal vi se på to mulige forklaringer på dette slaget ved Hafrsfjord. Det ene er at vestnorske vikinghøvdinger truet og plyndret handelsrutene rundt Viken. Og da Harald Hårfagre, som da på en måte representerer ynglingheten, allierte seg med ladejarlene, som er en annen sentral slekt i Trøndelag, og gikk til kamp mot vestlendingene. Det er den ene forklaringen. Den andre er at det er Haralds erobringer langs kysten som truet handelen, og at det er ladejarlene som allierer seg med danskekongen, som har interesser i Viken. Uansett så viser det bare at handelsinteresser og kontroll over skipsleia var viktige drivkrefter i dette slaget. Og vi vet ikke hvem som egentlig Harald Hårfagre beseiret, men det kunne være at han utnytta den danske kongens svekkelse pga. indre opprør, og han hadde kanskje kontroll eller interesser i Viken. Og at Harald gjennom dette slaget da utnytta den muligheten som lå da, for å sikre deg kontroll over Viken. Det blir sagt at dette er en samling av Norge, men i praksis er han først en vestlandskonge, som etter at han vinner da, ved Hafrsfjord, har en hird, en profesjonell hær, som følger han rundt omkring, og han reiser for så vidt fra kongsgård til kongsgård, som han da på en måte har sine allierte på. Nå skal vi se mer spesifikt på etableringen av kongemakten og institusjonene. Som det dukker opp på teksten her nå, så begynner denne prosessen da med Harald Hårfagre, og for så vidt varer fram til det vi kaller slaget ved Stiklestad i 1030. Og som tidligere nevnt, så er det da disse to slektene, altså ynglingætten og ladejarlene, som på en måte er de store aktørene i etablering av den norske staten. Og som tidligere nevnt, dette slaget, det etablerer Harald Hårfagre som en sånn
konge på Vestlandet, og for så vidt også med allianser i andre deler av Norge. Og for å på en måte sikre kontrollen, da, så innsetter han på en måte sine mektige allierte, som det han kalte årbenn eller gårdsbestyrere. Så de bodde på en måte på ulike kongsgårder, og hadde for så vidt militære styrker, altså hird som forsvarte, kan si, områdene og regionene, og for så vidt også støtta kongen, da. Og denne form for kongemakt som Harald brukte, var jo for så vidt å reise fra kongsgård til kongsgård, og på en måte hente inn da inntekter og kontrollere da ulike landsdeler. Etter hvert så kommer det flere sånne type institusjoner etter Harald Hårfagre. Og det er da leidangen, lagtingene og lendmennene. Nå skal vi se litt på disse institusjonene da, som på en måte danner grunnlaget for kongemakten i Norge. Og det er jo da en av sønnene til Harald Hårfagre, altså Håkon den Gode, som er konge fra 933 til 61. Han etablerer det som kalles leidangen. Og det var en, kan si, en plikt hvor da bønder langs kysten måtte stille båt, mannskap og utstyr til rådighet for å forsvare kongens områder. I tillegg så etablerte de en sånn type vardesystem, som skulle da på en måte være et sånn sikkerhetssystem når da utenlandske skip på en måte trakk mot norskekysten og skulle på en måte på sett og vis varsle nordmennene og kongemakta. Etter hvert så kommer også det som heter lagtingene. Og før så hadde man sånn type bygdeting hvor bøndene gjorde opp bøter og løste problemer. Nå kommer disse, kan si, mer sånn distriktstingene, altså det vi kaller lagtingene. Og på disse lagtingene så ble da rettigheter og plikter og konflikter løst. Og det første tinget som vi hører om, det er Gulatinget, og etter hvert så kommer også Frostatinget. Og dette blir da landsdelsting, da, som binder for så vidt kongemakta mot landsdelene. Og folkeveksten som kom i perioden, gjorde at dette gamle ettersamfunnet ikke lenger klarte å løse alle disse rettstvistene, og at man fikk da disse lagtingene som erstatning, i hvert fall på et høyere nivå, da. Og sikkert også inspirert av andre europeiske rettsordninger som kom opp i tiden forut. Senere så er jo da disse kristningskongene som i større grad bruker kristendommen som maktgrunnlag. Først Olav Tryggvason, og etter hvert da Olav Haraldsson, som til slutt får da navnet Den hellige. Og han gjør da, som det heter, disse årmennene til lendmenn. Og da nærmer vi oss litt grann, kan si, den europeiske feudalismen. Og han, i hans tid, da, fra 1015 til 28, så innsetter han sånne lendmenn, altså stormenn, som administrerer og sikrer lov og orden, da, på en måte, i ulike landsdel, og kan si administrerer det da på kongens vegne. Nå skal vi spesielt se på kristendommen som verktøy for maktsamling. Og det bildet dere ser bak her er jo da Olav den Hellige og da sine kristne, altså, og kirken da, ved siden av seg, og for så vidt hvordan da kristningskongen da på en måte mer eller mindre tvinger bøndene til å bli kristne og godta dette her. Som denne teksten sier, så kan man si at vi kaller gjerne da slaget ved Stiklestad, liksom sånn, en sånn
et brudd, men likevel så er det nok flere prosesser, og det er mer komplisert, og det er mer langdrygt enn at Norge blir kristna i 1030. Men det som er helt sentralt, er at religionen spilte en betydelig rolle under denne samlinga. Håkon den gode, som var da Harald Hårfagres sønn, han var kristen, han var jo oppdratt i England. Han hadde med seg biskoper og forsøkte å kristne bøndene, men de satte seg sterkt imot, så han ga mer eller mindre opp det forsøket. Og det er jo da Olav Haraldsson, og senere da Olav den hellige, det var han som satte, kan si, kirkens plass i samfunnet, og etablerte kirkeinstitusjonen, etablerte på en måte en organisasjon og bygde kirker. Og han krevde på disse landsdelstingene at bøndene skulle avlegge ed på at de skulle støtte kirken og deres eiendom. Og sånn sett så etablerer kongemakta et system hvor kongen står over kirken, og på sett og vis er den som bestemmer alt som har med kirken å gjøre, enn så lenge. Han møter jo motbør, og dette slaget ved Stiklestad i 1030, så dør jo Olav den hellige, men kan si etterdønningen og etterspillet av dette her, gjør at det er hans sønn, som blir kalt Magnus den gode, som blir norsk konge etter hvert. Og Olav blir løfta fram som en helgen, altså en som da på en måte har kriget og på en måte vunnet kristendommen for nordmennene. Og det er derfor han har dette, altså Olav den hellige, og får helgenstatus. Kristendommen er et godt verktøy i samlingen av Norge. Og så nå er det da én eneherskende konge, og han har sin makt fra Gud. Sånn at kristendommen, den egner seg godt som et alternativ til, kan si, mer norrøne verdier som bygger på liksom den sterkestes rett. Og nå er det da mer at man får sin makt fra Gud, og samler Norge, kan si, under én konge. For det handler om tidligere, så handler det om liksom fra kampen om å være den første blant like menn. Altså en konge måtte være raus og vennlig og rettferdig, og han måtte ha allianser og økonomisk styrke og være en god strateg og en dyktig kriger. Det blir på en måte erstatta med det vi kaller rex iustus, altså en rettferdig konge, som ikke trengte å rettferdiggjøre sin posisjon, men han var da en som var på en måte, fikk sin makt fra Gud, da. En annen grunn til at til å kristne landa var forhold til andre land, altså i Europa, som var religiøse og for så vidt hadde innført kristendommen som religion. Det gjorde jo det lettere for så vidt å få kongemakta å ha kontakt og handle med andre stater i Europa. Så skal vi se litt på virkninger for folk flest. For det skjer jo en endring av samfunnet fra noe. Og det tilpasses og på en måte innføres gradvis norske forhold, da. For eksempel så kan helgendyrkelsen, som er sentral i den katolske kirke, kan jo for så vidt erstatte da det norrøne systemet da, med mange guder. Og sånn som Olav den hellige og kan si andre kristningskonger, de er krigere for Jesus på sett og vis, da. Så i Norden så ser vi liksom en sterkere Kristus, og han er stridende, og han går til kamp. Til forskjell fra det europeiske kontinentet, som har andre, kan si, Jesusbilder, da.
Men ikke bare det, altså nye skikker, nye idealer og nye tabuer blir da til mellom det norrøne og kristendommen. For eksempel så må nå folk forholde seg til begrepet synd, som ikke var så sentralt. Før så handlet det mye om ære, nå sto man ansvarlig overfor Gud. Og det å ha sex utenfor ekteskapet, det var jo noe, en synd som de måtte forholde seg til da på en ny måte. Og der ære var sentralt, og mot og krigevilje, så handler det nå om å være en god kristen. Døden var jo for mange, eller for vikingene, var jo på en måte Valhall. Og nå handler det om et nåløye hvor skjærsilden og helvete var på en måte truslene som ventet, men man kunne få da en plass i himmelriket. Av mer sånn praktiske endringer så er det sånn at norrøn mytologi da, og religionsutøvelse, det var ofte praktisert i hjemmet. Så er det nå monopol, og det her skulle da gjøres av prester og i kirker. Kvinnes rolle i da disse ritualene fra tidligere svekkes, fordi at kvinnene har ikke samme posisjon ennå i kirken. Og hele kirkeåret blir jo på sett og vis samfunnets årshjul. Og det kan dere for så vidt lese i Prippstaben. Og det som var på en måte helt sentralt i vikingtida, det å ha treller eller slaver, det var da en synd, og de måtte da bli frie, og hadde man det, så ble man fordømt av kristendommen. Her ser dere en sånn viss tidslinje, altså hvor vi går da fra vikingtiden til rikssamlingen, og kristendommen, og så skal vi etter hvert over i det vi kaller fredsårhundre og borgerkrigstiden, for det kommer det etter hvert, og for så vidt også hvordan da erkebiskopen av Nidaros blir en maktfaktor i det norske samfunnet. Nå kan dere se litt på noen sånne problemstillinger. Jeg vil at dere skal gjøre rede for selve rikssamlingen i tidlig middelalder. Og spørsmålet om hva kjennetegnet innføringen av kristendommen i Norge. Og det siste, altså hvordan endret kristendommen nordmenns selvoppfatning og syn på andre. Dette er kildene som ligger til grunn. Hvis dere går på NRK skole og søker på kristningen av Norge, så får dere en ganske god oversikt av selve det temaet.